Neste morgen hadde Henry det fryktelig morsomt. «Jeg er så opplagt i dag», sang han, og vognene hans nynnet. Trikketi-trakk, trikketi-trakk. Da oppdaget han noen gutter på brua. Pip, pip, hallo, hallo, fløytet han. Men guttene hverken vinket eller tok nummeret på ham. De kastet stein. Knuste ruter, klaget vognene. Passasjerene ble ikke skadet, men de var sinte. Ring politiet! Nei, sa lokomotivføreren. Overlatt dette til Henry og meg. Hva skal dere gjøre da? Spurte en av passasjerene. Kan dere holde på en hemmelighet? Ja. Nå vel, sa lokomotivføreren. Henry skal nyse på dem. Det var mange folk som samlet seg på stasjonen like ved brua. De var spente på det som skulle skje. Det er mye aske, Henry, sa lokomotivføreren. Vennligst hold vinduene lukket til dette er over. Nå er det like før, ikke sant, Henry? Henry holdt pusten. Snart kunne de se guttene som sto der med steiner i hendene. Klar, Henry? Spurte lokomotivføreren. Nys når jeg sier fra. Nå! Atsjo, atsjo, atsjo! Bra, Henry, sa lokomotivføreren. Henry dro hjem og var meget fornøyd med seg selv. Atsjo, lo han, men ikke så høyt denne gangen. Og han plystret i fløyta og blåste i om de snart skulle inn på en stasjon.